Den 9. april 1940 marsjerte tyske soldater ned Karl Johans gate i Oslo. Fra toppen av det norske Stortinget vaiet det nazistiske hakekorset. Fasaden ble dekorert med et banner med påskriften «Tyskland seirer på alle fronter». Norge var okkupert av det nazistiske Tyskland og del av en verdenskrig som skulle vare i 5 år. Den tyske okkupasjonsmakten var styrt av det nasjonalsosialistiske tyske arbeiderparti, ledet av Adolf Hitler. I 1933 ble Hitler rikskansler, og allerede året etter utnevnte han seg selv til fører for det tyske riket. Angrepet på Polen 1. september 1939 var starten på den mest brutale krigen i menneskehetens historie. Etter at Norge var okkupert, fant nazistene også norske medløpere. I Norge skulle særlig ett parti gjøre seg gjeldende, det nasjonalsosialistiske partiet Nasjonal Samling, under ledelse av major Vidkun Quisling. Før okkupasjonen var partiet veldig lite, med kun et par tusen medlemmer. Men under den nazistiske okkupasjonen annonserte Quisling seg selv som statsminister. Under disse omstendigheter er det den nasjonale samlingsbevegelses plikt og rett å overta regjeringsmakten for å verne om det norske folks livsinteresser og Norges sikkerhet og selvstendighet. Nazistenes fanatiske hat mot jødene var kjent lenge før utbruddet av den andre verdenskrig. Okkupasjonen var derfor særlig skremmende for den lille jødiske minoriteten i Norge. Før krigen var det registrert ca. 1500 jøder i Norge, pluss ca. 600 jøder som hadde søkt tilflukt i Norge før okkupasjonen, hovedsakelig personer fra Tyskland, Østerrike og Tsjekkoslovakia. Ville de lide samme skjebne som jøder i andre land? I de 2 første årene av okkupasjonen var situasjonen uklar for de norske jødene. Det var likevel ingen tvil om at de var i en utsatt posisjon. Nasjonal Samling spredte antisemittisk propaganda, samtidig som det ble utført aksjoner mot de norske jødene på lokalplan. I 1942 gikk den antijødiske politikken inn i en mer systematisk fase. I januar beordret okkupasjonsmakten at alle jøder skulle få en rød J for jøde, stemplet i identifikasjonspapirene sine. I kjølvannet av tyskernes tiltak gjennomførte Nasjonal Samling en statistisk undersøkelse som alle jøder over 15 år var forpliktet til å besvare. Disse registrene var sentrale når norsk politi fikk ordre om å iverksette massearrestasjoner høsten og vinteren 1942. I første omgang ble mannlige jøder mellom 15 og 50 år arrestert. De ble ført i ulike fangeleirer i Norge. Den største aksjonen fant sted 26. oktober 1942. Grytidlig morgen ble 336 jødiske menn arrestert og ført til Berg interneringsleir utenfor Tønsberg. De jødiske kvinnene fikk daglig meldeplikt. Hver eneste dag måtte de møte opp på sin lokale politistasjon eller lensmannskontor. Kort tid senere iverksatte okkupasjonsmakten deportasjoner fra Norge. Den 19. november ble 21 jøder deportert til Auschwitz med lasteskipet Monte Rosa. Den 26. november 1942 ble det iverksatt en ordre om å føre alle jøder bosatt i Norge ned til Akershuskaien i Oslo. Ansvaret for å utføre ordren gikk til norsk politi.
Tidlig morgen ble 100 drosjer stilt opp langs Kirkeveien i Oslo. Etter å ha fylt drosjene med politimenn, ble sjåførene beordret til å kjøre til de ulike adressene hvor jødiske borgere var registrert. Jøder bosatt i andre deler av landet ble fraktet med tog til hovedstaden. Samtidig ble sykehusene tømt for jødiske pasienter. Mennene og kvinnene ble ført til separate lasterom. Samme dag ble ytterligere 26 jøder ført ombord på Monte Rosa. Hva som var i ferd med å skje, hadde de ingen anelse om. Flere som var ombord i Donau har senere fortalt at de trodde de skulle bli brakt til fangeleirer i Nord-Norge. Da båten ikke krenget vestover på ferden ut Oslofjorden, forsto de at de var på vei bort fra Norge. Jødene som var ombord på Donau ankom utryddelsesleiren Auschwitz-Birkenau 1. desember 1942. Ved ankomst ble de gjenstand for en seleksjon. Arbeidsføre menn mellom 15 og 50 ble tatt til én side. De skulle jobbe seg til døde gjennom hardt arbeid, lite søvn og mangel på mat. Kvinner, barn og eldre ble tatt til en annen side. De ble etter kort tid ført inn og drept i gasskamrene. Den siste deportasjonen av jøder fra Norge var 25. februar 1943. Ombord på skipet SS Gotenland befant det seg 158 norske jøder, de aller fleste fra Trondheim. På dette tidspunktet regnet nazistene Norge for såkalt jødefritt.